Det for godt til å lette litt til. Det akkurat som vi skriver i 2020 om veteren. Januar, februar, mars, halløy. Det fra heimasynene FKJFO. 35 bibellier og godlier og rattar grunder fire. Hvor hin heilige biblia hever og øyer at heva ein kalkins iverående malbuna. Kalkins domineran malbuna. Det hever Dalsa Bibel, og det hever førska King James, og det hever gammalt først mal, det hever uslands mal til ta gamla. Nummer 8. Tøya flest øll de klassiske fotno og gamle malene hadde kalkine som grunnlig, ikke kvørskekine. Heter enn livande i uslandskon, og var enn i enskon i 1600-tallet. Her året man var grunnlig. Ikke people, men man. Jeg tror at nå grunnlig i King James-bibelen man, ikke people. Det rett at bruka tøyr og ikke tei. Tøyr viser atter til menn av føreskon. Just en så they viser atter til menn av enskon. Året tei hei ikke vist atter til menn. Rei sokkaner må så bare klår. Sorry. Nummer 3. Østlengst som det best varvøyta mali av okkar felags norrøn råd, brukar kaltkine, ikke kvørskekine, og i ödlun setningsbyggnei. Hetta sast i ödlun østlengskun bibelun fra 1544 til 2008. Men i det hava innsnuktu ressokkaner, eller jeg skriver ressokka skrattaner, Øysene finnes ikke ferska uslandske bibelina. Jeg har så skriva til og tåsa vi tvær pastorer og løyarar i største frikirkjene i Íslandi og bidrar kvett alt samband vi prestar i Gazareion og tar bibler i Gazareion ur Alexandrium. Og bare takk og tøya enske King James bibelina beina veien og halte der geistlig i Gazareion av pavan til utanfyrir. Dømi 8, Rom 5:8. Rett lættir fyrir tro høvum vi við frið við Guð. Rett lættir. Rett lættir. Dømi 2, Matteus 14:21. Enn þeir sem neitt höfðu voru 5.000 karlmenn, auk, kvenna og barna. Men tøyr som høvdu eti og alt det. Íslendingar telja enn ta vi kaltkilden. Da sier 1, eller 1, 2, 3, 4, 5. Ikke 1, 2, 3, 4, men 1, 2, 3, 4. Der hugsa kaltkilden fyrst, alltid. Så det så først òsne verið har tatt øyne for å være ordentlig merke og rett. Nummer 4. Gammalt førest mal vær kaltkins iverående. Gammalt føresk årtøk ødel vi mævur som grunnlige, angant i folk, eller menneska, eller tei. Tøy øydet at tøyr og ikke tei, tøy du viser at det grunnlige. Døme, lætur han i loknene lastar, mævur øyre være fødder og ikke gødder, mævur åndsmanns gaman, mævur kjemur i manns sted, mævur mengur dessmanns arvingi og ikkje dessmanns brauer, så argast kvør som han eldest, tjaur tror at kvør mævur stjelur, tungt gamla mannafall, knuvleisur mævur i luivleisur, ungur nemur gammal fremur, imis mannsins tykkje, imis mannsins etna, ta blukkar fyrir hoa av mannun, ta og ungur nemur, han gammal fremur, tøyr byggja land og liva.
Rettsokkeren finner 8, 2 eller 2 her vi tei eller tær, ja, så det yngre enn 1930. Ta alt for vrudjande at line til helvetes vi elvis, og det jeg pura viser. Nummer 5. Lesaren verer såleis støvut myntur av biblionar heilnum og lærer at mæveren iver konen i öllum lutum. 4 Korinter 11:3 og Efesos brev 5:24. Det altså Guds ord er sitert for der. Hevur du onka vering for tøy, så kanst du pent tak og venda der til en restsaka devil. Nummer 6. Dagsens såkallega jaunstøvsamfella nekka spiltur nytt som Gud ikkje hefur sendt, men Satan. Hvert òsne avvøksten av tøy så klart bera på Tjona skillnaden er færen fra 3% som har vært for 100 år siden oppa 3,5%. Det restsaka andan å takka. Han er ikke kommet oman fra, han kom opp ur helvete. Jeg vil anka nøy fyrir den. Nummer 6. Av tog at jaunstøva og kvinnoiveråan av bibelst, ja satanist, og øyra vusast stegelig attur vi heilnomen åren, konur øy at vera undergjennar luttnar monnunsunnen i öllum lutum. Efesos 5:24. 8. Vil nekkar Jezabels personer andmela, så merker mævur i grunden i øysene menneska, men i fyrsta leie kallmævur. Just som øysene ræfylgjan og Guds skapan vær. Han skapte Adam i sønne mynd, og så skapte han honom og en hjelp. Han skapte mannen først, han skapte mannen til å råa og så gjøre. Nummer 9. Av tog at møgnhøytene i det varna sjukar Jezebels møgnhøyter og gjør noen kvinner i vråan som avbøybelst og må tog leta seg vaska vid Guds åre. Altså til en grunn for at førska King James hever en kalkins i vråande malbuna. Det for å vaska det gana og til du får ganda i klottet. Nummer 20. Ta i det stendur at Jesus talar vi falskje, som kvarsjins år, eller mannamøgna, som kvenskins år, ja, ta tei nøyt. Dette jo logisk og rett. Så han det skriver man ut fra sammenhengen. Men alle brøven avvarspa til brøver, ikke systrar. Ikke brøver og systrar, men brøver, alt sommer. Så avvarspa Paulus brøverna, ja, men til tøy som pastorer og eldstar. Eldstir. Ja, men så hinne vi, men de underordna tøy. Ja, så malbunen alla veien jøgnen tøy, og rattus gjørdir og bla bla bla, til kalkin. Skildus det? 11. Her det ikke vil oppgive hvor avvarpar verur, tøy nytt. Hette av til at Gud skapa i Adam en råa og gav ikke evo lykkar at vi Adam, men sier vi henne at mævren skulle stjøtna i henne. Genesis 3:16. Nummer 12. Og i brøvunnen her Paulus all oftast avvarpar brøvurnar, ja faktisk hver jeg fyr, angan tog syskjenninne, legg vers til syskjenninne, ikke syskjenne, men syskjenninne, verur tøyr nøyt allan vegin i jøknum, inntil nekka anna vil oppgive. Inntil nekka anna vil oppgive. Sjálvandi. Sjálvandi. Hvis jeg høylen kjønner virkar, så sier du ja. Mota du møte, så hev du en restsaka devil, og han vil ikke finne for god. Så hoksa du anstatt Guds åregane. Hva skal det? Du kjøtter klottet.
Hetta rætt og logiskt, ja. 13. Av tog kvarskikins malsni, enda tog frosk svaljande ressokka og godløysinga signalerar hødleisa jaunstøvu, hvat ikkje Guds ordningur, og heldur nekran til verur. At ikkje Guds ordningur, ta verda ongantu, Guds ord talar anstatt hans nær skramlen her tjatikun. 14. Satan røyner i hesson enda tog døvun a brauta nýr mansmyndina. Hetta fyrir a brauta nýr familjuna. Hetta tog a færan bråte mansmyndina, så morlast alt som under mannen og suntur, òsene. Jaunstøvan høvusvåpen Satans. Hon høyrer ikkje heima i Guds åre, men man brått smelta og brennande hita og renna nýr atter i avgrundina, hean hon så slumsliga kreip opp. 15. Av tog at hin føreska King James skal være røyn, bøyn og avsmitte av Guds avnoktande, Guds fudgendarliga tujarandan og omboa Guds avbrøydelige ordningar fyrir øynun rengvarkun heime vi fotlare fer og helvetsløy, vi omvending så digile for neine. Helvetes? Ja, helvetes. Det ikke banjord. Det sted. Gang man av helvetesløy, så man av vei til helvetes. Det det som det mestjer. Lær de huksa gana. Jeg bruker et kalkins iverående mål i Bibelen ikke borte vi. Men ser rett og utra vi Guds ordning og Guds ord som holdt. Og hus mot vil jeg tjene herren, øynar kon og menn, tøyr som var metta var 5000 menn, konene skulle tia i samkommende og så videre. Løyvder fra 2000 år gamle lusminstre? Nei. Bare det som var fra skapene av måtene holdt inntil for i holdt korsten. Men vi lever oss ut i tøyene som skriften samarbeid vi Sodom og Gomorra, og det nøa. Men hva dette øyre svoja, så annars tilfor kittla i øyro. 16. Kalkins iverraie og løsla Guds egne åpenbæra i vilje, og sjá tøy. God fægir kalkins, 18. Jesus Kristus kalkins, 19. Halge anden kalkin. 20. God sier vi Evo at mæveren skulle stjøtne i henne, Genesis 3:16. 21. God valde seg Moses, en mann. 22. God ba Moses lage hendur av Joshua, en mann. 23. Alle tar større profetene i Gamla testamentet var menn. 24. Alle tar lytle profetene i Gamla testamentet var menn. 25. Fedraner Abraham, Isak og Jakob menn. God kallar sitt navn etter dem. God Abrahams, Isaks og Jakobs, han ikke god svarro. Og så har du nå holdt du mer å ljøta, nå til tid som ljøt. Jeg er aldri ikke hvordan ljøt tid der, hvis det ikke tåler det her og blir pørast da, så er det tog jeg tid å få skrap på. Det er dit. 26. Tar 12 attarfedraner menn. 22. Alle hinner 12 apostlar lamsens menn. 28. Alle hinner 60 som Jesus sendte ut var menn. 29. Hinner 6 degnaner som apostlaner valgte i gjerningen apostlarna kapitel 6 var alle menn. 30. God sier at fralærere i kyrkjene skulle være menn, og koner skulle være frie. For det måtte tro. 31. Alle biskopar til omskjønner menn, så god til menn. Til God sier at her skulle være øynarkunne menn. At det skilder man ikke med kjønnsøsten av toften eller av glivron. Til man skup på trøttene.
Man øktast ikke Guds ord. Man fullur i tøyarandan. Du stod ikke min fot inn i tykkara skramblehus. Gjev meg ikke under tykkara djevliska anda. Ja, menn, til Gud sier at hørst over øynar kunne menn. Utan mån til hver brøyta reglugerer som ødel, ikke langer adler, hava skriv under. Men nu har vi brøyt reglugerer der. Det var ikke, ja, men skrive, ja, men det her løyreglene som har med kjønne. Kom du ikke for å bo ikke akkurat, en med kom vi en stresstask og leide av båret, sånn. Hva sier Guds ord? Det er fløyta det da. Det er fløyta av tikkun. Angarspekt. Så nu tog vi om heimkjønne. Kyrkjan er enda verre. Kyrkjan sånn er skræp og spurt meg. Han ikke fant seg henne. 32. Atler degnar tja gode er menn. Du god sier at her skulle være øynar kone menn. Utan mån til brøyta reglugerer som frelst, Patrik og kyrkjurra hava skriva under. Det kunne skøyna det vi. Det ganga anstatt Guds år, vøytekun. Trøyetretu. Hinner 104 til 4.000 innsikla og lamsins er atler menn. Hoksa der til. Du det stendur skriva, heser er tøyr, hver øyvar og dolkar vi kvinnon. Så det er ikke kjalt. Jeg vil si hva perverst han sier. 34. Tar 24 eldste i himle er atler menn. 35. God brukte 40 menn å skriva Bibelna. Ikke en kvinne skriva i 8 år i Bibelna. Si så au, ei og spotta. Det har vært på tunnarrockning. Fakta er fakta. Øysen jo i 2011. Så ok, fra 2011. God gav kvarjen baden i øyna mammo. Ikke nakrar sissi badna pedagogar. Badna pedagogar. Gog. Anstig for kvarjen badna pedagog og gjør patchtikon. God gav kvarjen baden i øyna mammo. Jeg tar ikke gode for at jeg vaks opp og en pedagogan tok iver. God sender mannen til arbeids og kallar han for syrgjaran. 4 Timotheus 5:8. Ikke kona. Henne er plass vær, og verur, heime og bøtnene. Djevelen sender det av jøkken allmenna stavnar og alla koner til arbeids og blekkar bøtnene stavn. Og det kommer at enda gale. Det er også en sjukt samfunn i det. Lett så kvann ein enda tøyaranda røyande restsok spudjandan djevelen oppur seg og kjenna sitt god givna plass. Stande så vi Guds år, vi eller 8 evo, og nu det 8 evo, stande vi Guds år. Hver standa 10. Hver standa 10. Altså, du er en, nei, ikke rest, men en serskalter. Det kan godt være. Jeg har hilde meg til Bibelene. Her jeg vil si at Dalsa og Viderusa Biblia er negv betre mal. Negv. Det gonger halt atter, tar har slår røter flere 100 år atter. Og teka til vårt. Og det er kalkins malbunni i her.
Og mævur merker egentlig menneska. God skapte mannen i sånne mynd, mann, og til man, og til dømes mævur, kjemur opprunnelige fra mannr, M-A-N-N-R, mannr. Og så enden i her, 2 n til blir bleit, så det blir til mader, og så det blir til mader. Men det blir et eller annet, og langt etter i godskart, hvor det blir mannavare, et eller annet. Årene var så øyla lengt, 12-16 bøkstaver, og så stittus det om 1800-tallet, og det enda av typisk vi en kraftig R, og til R kom så som en ending, og det var jo ikke bare stålen. Av tyskun og enskun det så bare man. Tyskar har så året mensch, og daner har et ord som er menneske. Det kjennes det ikke vi. Mævur så til opprunnelig, og sier man menneska, så det menneskan hån. Det sier Dahl og videre. Menneskan hån, og til ta gamla, ta norruna, ta opprunnelig, manneskjan hon. Og maður maður, mannkynnet, mankind, mævur, Gud skapte mann til menneska. Menneskena. Men hva så menneskan? Jo, det Adam og tøynast Eva. Men det stender også her i skapene frasøkten at Gud skapte som kall og konu skapte han teg. Og han kallet deg Adam. Han kallet mannen Adam, men menneskjan og drøsni Adam. Så at hvert mævur, jo mævur først og fremst kallmævur, og i ørenleie, det vil si hvem mævuren lukka som uiroknaur, hvem mævuren til kvinnan, hun uirokna, hun mansens. Og det tåler den godleisa, reivrenta, sataniska, sodom og tøyen ikke. Hun kan bare pakka seg. Vi lurser, jeg lurser ikke etter henne gosser. Kringvarpe, til helvete, vi skriver garten. At det satans talerør. Og da jeg sier det, så kan du tenke det bokstavlig. Du kan tenke det bokstavlig, at jeg ikke kringvarpe til helvetes. Det kan du tenke bokstavlig. Cheers, well.